ned. God morgen dere, og velkommen til morgentrening. Ja, den første treningen vi skal ha. Trening, det er utrolig viktig, og utrolig viktig for rehab. Trening, det gir en mestringsfølelse, og en mestringsfølelse dere kanskje savner i livet deres. Så derfor skal vi trene sammen og få opp denne mestringsfølelsen. Så jeg foreslår at vi tar 10 runder rundt, og så avslutter vi med 10 burpees. Og så opp igjen. Vi tar 10 av dem, og så kjører vi videre. Begynn å løpe. Kom igjen, sett i fart. Kom igjen, første mann. Ja, kom igjen nå. Kom igjen. Kom igjen. Kjempebra, Mari. Opp med tempo nå, opp med tempo. Smerte er bare en illusjon. Kom igjen. Bra, Trond. Jeg synes det er utrolig fint å kunne gi videre treningsglede, for trening, trim og trivsel, det er tre ting som en alkoholiker har bruk for. Så... Hei, Mari. Ja. Mari. Du. Nei. Oi, vet du hva? Det her er sånn typisk Mari. Har du noen sikkerhetsnummer? Mari, jeg har vært gymlærer. Dette er sånn typisk lure seg unna. Jeg har menstruasjon, kan ikke være med i gymmen. Hei. Ja. Bare fortsatt å løpe. Det er ikke noe å se på. Kjør bare litt sliten. Nei, men det er jo ikke alle som er like fit for fight. Min erfaring er at folk ofte faker, fordi at kanskje blir de redd eller man er lat, men... Det er ofte det at de ikke har det som sitter oppi her til å gjennomføre, og det er det de må jobbe med, for det er det her det sitter oppi. Ok, mind, I didn't get that, did you see mine? Ja, det er sånn pulsmåler. Det er sånn blodtrykksmåler, tror jeg. Ja. Man kan måle puls på det også. Jeg er forsiktig med at man kan faktisk hacke sånne ting som dette her. Du må spise hele. Skal vi ta på denne her? Vi skal måle pulsen igjen nå, makspuls. Hvilken tar du på vanligvis? Nei, jeg tar her. Ja, det er kjempebra, bra. En runde. Trolig bra. Det er for noen som kjemper. Du, nei, nå faller du sammen igjen. Hei. Hold opp. Vi får henne inn, tror jeg. Da tar du denne. Ikke sant? Slott. Ja. Kom, vi får den inn i. Ja. Vi gjør oss sprek til 100. Jeg er bare svettig. Ja, ok. Jeg er litt sånn kjent. Men det er mental trening om en times tid. Ja. Så da møtes, så vær presis.